for noe? Er det aviser, ja? Har ikke jeg tatt posten på en stund, jeg skjønner du? Det trillebordet der, ja. Det skulle jeg egentlig kaste, men det ble ikke noe av, da. Det bare... Det ble liggende der. Rett og slett. Her sånn ser vi at vi... Døra mangler litt sånn lås på vinduet og noe greier. Skikkelig skjønt. Jeg må jo sjekke om nøkkelen funker, da. Nå er det at jeg blir heftig skammet, liksom. Den funker, den. Den funker. Litt låst og greier, vet du. Så her er det da... Et helvete sånn. Ja. Faktisk bare blitt mer og mer opp. Så, er det noe vi må vise frem i dette huset her, sånn? Så er det faktisk senga. Det er her det skjer. Jeg vet ikke hva det her kan være nå. Det er der man skulle ikke være fremme nå. Sånn egentlig da. Det var hundeburet mitt også, ja. Jeg har hund nå, jeg ser. Jeg trodde jeg bare hadde katt. Men jeg har tydeligvis fått meg hund. Den heter Bernt. Eller, var det Bernt? Var det Bernt? Jeg husker ikke, den bysja, jeg har ikke kontakt med den lenger. Jeg måtte sende vekk i fosterhjem, for jeg kunne ikke ta vare på. Ja, vi må jo sjekke ut andre etasje. Ja, nisserommet. Jeg har faktisk et eget nisserom. Bare følg meg her. Kom her. Litt sånn glass på bakken. Det er litt upraktisk når jeg skal gå her i sommerlesen. Til sommeren da jeg flytter inn her. Her, vet du, har vi nisserommet. Ikke creepy i det hele tatt. Bare litt sånn nisse litt her og der. Så har vi noen nisse her. Og så her sånn da. Det er veldig, veldig fint med det huset her sånn. Vet du hva som er veldig fint med det? Det fineste er at det er ikke vinduer. Det er åpen løsning, som jeg liker å kalle det. Så her sånn da, så kan det egentlig være hvem som helst komme på besøk. Men det skal jeg selvfølgelig gjøre med. Jævla vinduer som ligger inne i stålen. Jævla nisse. Litt rart. Der har vi tassen. Selvfølgelig så er det ikke... Det er ikke lagt i vann, da. Men den trenger vel vann når man har en dass. Og så tror jeg man har lagt opp noen rør her også. Ja. Så gjør meg at han vet ikke hva han en gang, men han følger med på kjøpet, da. Så det var et bra kjøp. Jeg fikk med masse dritt, da. Skulle bare ha 5 millioner for utse. Skal vi bevege oss opp? Vil dere i andre etasje? Ja. Da, se på den jævla nissen. Han var en motherfucking creep. Kan noen fjerne nissen? Det er søteste med nissen. Jeg legger den der. Faen, satt veldig i veien. Det var max creep at den bare noen hadde... Forrige eieren av huset bare satt den der. Det er det koseligste stedet i hvert fall. Her oppe er det enormt koselig. Ja, se her. Skal vi gå ned igjen, eller? Wow. Hva var den lyden? Kan vi gå? Kan vi gå? Ja. Hvordan da? Ut. Liker du ikke huset mitt? Nei. Så du vil ikke ned i kjelleren? Nei takk. Det er jævlig masse lyder her. Bare se ned da. Sikker på at du ikke vil ned her liksom? Ja. Bare gå igjen og se det. Kos deg. Fuck av nå. Jeg skal filme det her. Det mest creepy stedet på hele huset da, men
Du skal bare være der oppe. La bilnøkkelen og sette deg i bilen. Nei, takk. Du skal bare stå der? Ja. Skjønner. Første etasjen er grei, liksom. Første etasjen er veldig grei. Ja. Nede i kjelleren oppe, oppe i andre etasjen må jeg gjøre litt. Ja, det synes jeg. Så kjelleren er evig svær også. Oi! Hva faen? Jeg må si at det huset er sånn, det er enormt bra, altså. Eller hva sier du, Siri? Jeg er veldig fornøyd, er ikke du? Wow! Åh, oh, what the fuck, du skremte meg! Åh, oh, Siri, du må ikke gjøre sånn! Det kom sånn der skummel skygge på veggen her. Fordi du lyste med lommelykta di, og det ble skygger, og så bevegde du på deg eller noe. Det var creepy. Jeg trodde det kom noen. Jeg må bare se inn her også. Det er egentlig enden. Veldig fint. Vi har et rom der også, men jeg tør faktisk ikke gå inn i det rommet. Så fuck det rommet, vi stikker. Get the fuck out of this shit. Kommer de? Jeg vet ikke engang. Det er max, max creepy hus, vil jeg si. På en skala, knirka det akkurat nå. Ja. Fordi jeg gikk? Nei. Fordi du åpnet døra? Ja. Ok. Ja, det er ok. Så her skal jeg flytte inn til sommeren da. Det er fint her da. Det er fint. Det er en liten mugg i taket der da. Ja, ja. Men det går bra. Det skraper vekk med spade eller noe. Ja, ja. Du er sikker på at du vil bo her? Jeg har jo kjøpt huset da. Du har det? Ja, 4,5 millioner. Det var ille pris, ass. Ille? Ille bra, liksom. Har du sett beliggenheten? Nærmeste ja. Butikk er bare sånn 20 minutter med bil. Det er sånn... Så har vi jo veldig fin parkeringsplass her ute, da. Ja. Bare se hvor bra bilen er parkert her. Midt i den åpne plassen. Man ser liksom ingenting, da. Det er litt mørkt her. Er det litt mørkt her? Men du ser bilen. Jeg ser bilen. Du ser bilen, det er bra. Så vidt ser skiltene i hvert fall. Nei, men den skal vi ikke få med, da. Den må sensureres. De må sensureres. Ikke fyr skiltene mine. De må du sensurere, men det er de man ser, da. Det er liksom det. Vet du hvorfor du ser skiltene? Fordi det er refleks. Bra. Det er refleks innebygd i alle skilt. Ja. Men du ser ikke loven? Nei, egentlig ikke. Må vi gå bort da? Har du lyst til å gå inn i loven din og vise litt da? Jeg har lyst til å gå inn i loven. Ja, men da må du vise frem da. Ja. Det er tross alt en del av tomta mi da, liksom. Ja. Det er her du ser. Ja. Bare at loven er det jeg får. Jeg synes faktisk loven er litt skummere enn huset, ja da. Du synes det? Ja. For det første så har den ikke noe... Den har ikke noen vei? Den har ikke noe bra vei i hvert fall. Nei. Den har en vei. Skjønner du det? Hvis du ser veldig nøye ned på bakken her, så ser du at det er litt sånn ekstra tråkka ned akkurat her. Ja, det er ekstra tråkka ned akkurat her, ja. Ser du? Ja, fordi jeg har lagd en egen mage her. Ja, ikke sant? Det koster så mye. Ja. Hvor lenge har du bodd der, da? Jeg har ikke kjøpt huset, da. Ja, men hvordan har du rekt å gå ned så mye, da? Jeg har holdt ikke på trynet, altså. Nei, men... Forrige eieren har gått med meg, da. Så jeg har gått der et par ganger. Ja. Når er innflytningsdatoen da? Det er i juni, så jeg har opptatt her. Ja. Og her er det kjeller her da? Her er det litt av kjeller. Ja. Men det er ikke mulig å gå ned i den kjelleren nå, hvis du skjønner. Ikke enda. Nå rydder litt. Skal jeg bare få låne kameraet, så skal jeg skal vise dere shit. Tar du turen ned? Nei, jeg tar ikke turen ned, altså. Jeg tar bare turen ned med kamera. Kanskje jeg fanger noe interessant på kamera, jeg vet ikke. Er det noe... Det er liksom her i gulvet, så du kan se litt ned her, eller? Kan man... Kan du se faktisk ned her? Ja, du ser ned i hullet her også. Det er bare masse søppel og dritt, da. Det skal jeg selvfølgelig få rydde, da. Skal jeg ikke det? Jo, du må nesten det. Jeg skal få rydde det. Hvis ikke jeg får rydde deg, så blir det bare teit. Masse søppel og sånn i veien, jeg vil ikke ha det. Her og... Her er det et loft da, på oven og sånn.
Men jeg vet ikke hvorfor det. Jeg måtte samle opp som at jeg er litt kikk. Ja, det sparte et par vintre på de da. Ja. Gått mye hermetikkmat i det siste, mye sånn joikaboller. Det er jeg veldig glad i. Tar du turen opp, eller? Jeg tror jeg tar turen opp, ja. Ja. Se hva som er her oppe. Jeg synes det er en meget fin sofa også. Har jeg en meget fin sofa? Ja, har du sett den? Ja, den, ja. Ja. Følg med på kjøpet, ferdig møblert. Godt brukt. Ja, ja, her oppe er det ikke så veldig mye, ja. Jeg kommer til å bruke her som lagringplass, så dere sikkert ser så forrige eierne også gjort det. Så det her var vel egentlig, det var det meste i huset mitt egentlig, var det ikke det? Var det meste i huset mitt? Det var faktisk det meste, altså. Det er ikke så mye mer å vise. Nei. Det var en tour house, house tour. Ja, house tour, her er typen stikkontakt da. Ja, de har vi ikke sett så mange. Nei. Kjør med taket, egentlig. Og så kjør med taket. Hva mener du? Mener du at jeg har gjort det dårlig kjøpet nå? Ja, jeg synes ikke den det. Metallplater, liksom. Så jeg har gjort skjul. Shit, man. Gidder ikke det, jeg skal flytte. Du har ikke flyttet hit engang. Selge det. Ha? Selge det? Jeg har gitt en måned hjertet etterpå ny. Hvis en av dere som ser på videoen vil ha huset, bare ta det. Ta det. Jeg får mye å gjøre her. 4,5 millioner betalte jeg. Faen da. Det er så lite. Jeg trodde det er ikke innlagt vann her engang. Var ikke det de sa når du var på visning, var det det? Nei, nå hadde du lagt opp en sånn shady bøtteløsning. Det er en sånn der campingdusj. Sånn som varmes opp av sola. Det hadde den der ute da. Det var på utgjæres. Så det var ikke på innsida. Og jeg testet den ikke heller da. Men vet du hva? Jeg tror bare jeg get the fuck out of here. Jeg vil faktisk ikke ha det huset her lenger. Drar du hjem? Jeg drar hjem. Ha det!